Alltid endring. Alltid unik. Slik beskrev Laban Logicus virkeligheten. Alltid tegner aldri samme strek to ganger. Han trodde altså ikke på evig gjentagelse som hos Nietzsche. Die ewige Wiederkunft desgleichen. Nietzsche tok feil. Forklaringen er at rommet er kontinuerlig. Mønstret er alltid unike fordi verdens romlige oppløsning er uendelig. Verdensaltet kan aldri gjenta seg selv. Alltid evig. Alltid unikt. Kontinuerlig rom utdyper læren til Heraklit. Ingen kan tre ut i den samme elven to ganger. Solen er ny hver dag. Laban Logicus mente at evighetens vesen viser oss den dypeste logikk. Altets beskaffenhet kunne ikke vært annerledes. En virkelighet som gjentar seg selv kan simpelthen ikke eksistere.